Vi har en tredje gjest her også, Hasse Thorbjørnsen. Og vi har jo tatt med de spesielle grunner. Vi har jo vært innom ja, Sommerritual, som du spilte i Danmark, i København, lang tid. Det var en av grunnene til at vi tok med Hasse. For når man skal gjøre imitasjoner, så jeg hører egentlig ikke, når jeg hører på dansk, forskjell på københavnsk og jydsk, altså folk fra Jylland. Men du påstår det er forskjell, eller? Det er, ganske stor forskjell, jeg kan sikkert Rolf bekrefte. Jo, nesten ikke stor forskjell som i vårt eget land. Du, hvis du kommer på vestjydene, så begynner det å bli ganske vanskelig med å forstå det. To ytterpunkter, for eksempel. Hvis du er i Fredrikshavn, så sier de sånn, goddag til dig, hvordan går det i dag? Skal du ikke lige blive med over en bajer til morgen nu? Det er sånn fantastisk stød hele vejen af. Og hvis du kommer inn til København, så har det i hvert fall inni københavnerne en sånn tendens til å være litt nasal og litt lange måten å snakke på. Og gjerne mye spissere stemme, som blir sånn, god dag, du Tor, hvordan går det med deg i dag? Nei, vær sød. Så det er klart det, om seg forskjell. Ja. Du er jo en del i Danmark også. Hender det at folk ikke oppfatter deg som norsk? Ja, som jeg har sagt, det var vel årsaken til at jeg prøvde å lære meg å snakke dansk i sin tid, var at jeg var lei av punkt 1 og ble kalt for svensk og for dårlig service. Så det ble stort sett å gå ganske bra. Ja. Nå skal vi føye til en ting når det gjelder imitasjoner. At dette tidspunkt på morgenen, sånn kvart på ti, det er ikke det beste. Det er ikke det beste. Og hvorfor? Er det det? Hvorfor er det ikke det, Hasse? Nei, jeg vil si, du bruker stemmebåndene dine på samme måte som du bruker en muskel. Ja. Og jeg vil nesten si, hadde jeg kunnet henge på stemmebåndene mine på trimmen til Inge Bråte tidligere i dag, så hadde det vært greit, men du skal prate opp. Det er på samme måte som på teater og sånn, hvor de står og hyler og skriker i nær sagt i garderobene sine for å få opp stemmen. Ja. Og samme problem har for så vidt jeg når jeg gjør imitasjoner, at jeg har ikke samme teknikken inne som de profesjonelle når jeg jobber opp stemmen, så jeg må liksom ha litt dag på meg for å begynne å prate med. Men du kan jo ikke bare velge fritt i stemmer, kan du Rolf Wesenlund for eksempel? Det er jo mange som prøver seg på en Rolf Wesenlund, det hører man jo i selskapslivet. Den er ikke lett, det vet jeg. For Rolf Just, som jo var ingen dårlig invitator, han, før han døde, vet han drev og jobbet med, jeg så det på øynene hans, at nå er han ute og går med noe, men han sa det er ikke lett. Ja, fordi hvis du tar Rolf spesifikt, nå har vi snakket litt om det før, det er nemlig at han har en veldig spesiell munnbevegelse, og som gjør at også resonansen på stemmen, den kommer bare ut gjennom en helt spesiell del av munnen, så det er ganske trivelig. Og så snakker han litt sånn småfort innimellom, og så stopper han litt, og så det legger seg liksom sånn inne i kroken her, så har du lagt merke til det. Og som vi sa, det er ganske rart, han hører seg ikke selv, fordi at vi hører helt annerledes faktisk hele tiden. Men Audu og jeg, vi satt og småpratet litt ute her i sted, og da sa jeg god dag, og da sa jeg at det er far som ringer. Det er ganske trivelig. Det er sånn typisk når du skal snakke vanlig. Hvis man skal ta Rolf, så er det en fin linje å snakke seg på som alle reagerer på, og det er typisk den som du hadde som het god dag, det er far som ringer. Du, sitt stille, ikke sant? Tid still, det er far som er på røret. Legg vekk den, og så barnevakten var ikke der. Men nå skal jo... Synes du det ligner? Kunne du høre det seg? Det at jeg er jo vant til å høre stemmen min på lydbånd, så jeg hører at det er riktig, altså. Du gjør det, ja. Det er jo veldig idiot. Jeg har en nede på Sørlandet, han heter Arnsen. Han gjør meg... Og jeg satt hjemme og hørte på radio en kveld, og så hører jeg min egen stemme går der borte og tenkte, nå må jeg slutte å jobbe, for det der husker jeg aldri har gjort. Må jeg hente av noe rar for det der, for jeg har aldri vært borte. Så jeg må bare gått opp og ha vært automat, så hører jeg at det var han, ja. Han tar Knut Bjørnsen og Jorsett ved siden av han. Men jeg jobbet sammen med han en gang, Knut Bjørnsen og jeg, og han i midten, det var hyggelig, han bytta oss hele veien. Ja. Men nå skal jo de ned til Göteborg og spille med blant andre, Sten Åke Cederhög, som vi husker som Albert. Han har du også. Jeg er veldig svak for Agit, og det vil jeg gjerne understreke, at det å lære seg imitasjoner, det går veldig på det at du må ha et litt forhold til personen, du må like den. For du prøver å sette deg litt inn i hvordan han agerer, og Cederhög kan han seg veldig svak for, fordi han sier ting på en spesiell måte, så det er sånn... Det er ganske rolig å få se at vi har lilla Rolfen her nu. Du, Rolfen, når du kommer ned til meg i Göteborg her i mars måned, du, jag lovar, kan man säga på televisionen här i Norge att vi ska en tur på kroget. Men vi tar bara cola, gör vi inte. Och så tar du gumman med. Så tog vi en liten halabajsa där. Det var gött. Det var problem. Och så på 30 sekund så går det jo an å lage Oluf også. Ja, du, hvis han ikke blir forbannet på meg. Ja. Ja, du sier noe. Det er som jeg pleier å si. Du, det er jo forbaskelsen. Den eneste feil med han Rolf Wesenlund, vet du hva det er?
Det er alt han har sydd fram. Ja. Det er sånn som å snakke om sånn på en tidlig morgenstund. Det var virkelig gøy. Ja. Men du, hvordan går det å imitere damestemmer, for eksempel? Eller helt vanlige? Nei, det blir sånn som du hører Magid West, for eksempel, gjør trønderdama si og sånn. Men jeg har aldri prøvd, egentlig. Men det skulle vært veldig gøy. Gi meg 3 måneder, så skal jeg... 3 måneder? Og tar det så lang tid? Ja, det er jo litt forskjell der i grunntonen, i en mannsstemme og i en kvinnestemme, som gjør det vanskelig, kanskje. Du kan jo vippe deg, for eksempel, hvis du tenker på Gullars, som var på barnetv, den der fuglen, vet du. Ja, ja, ja. Så snakker han veldig høyt, og det er en fin måte å bikke seg over på. Hvor han sier, er det du, Marianne? Er du syk? Er du dårlig? Åh, hvor dårlig du ser ut! Åh, jeg er så vondt i halsen! Så, men du får bare piner opp så langt du kan. Ja. Men da blir det sånn overdrevet, liksom. Ja, det blir litt sånn stress. Nei, press. Press. Ja, når begynte du med imitasjon? Var det i skoletimen? Kopiere stemmen på han som var flink i timen. Nei, jeg vet egentlig ikke når det startet. Jeg tror utgangspunktet var at jeg jobbet i sin tid litt med dansker. Og ble fryktelig lei av at de hele tiden spurte meg i telefon, da, ikke sant? Hva sier du? Og så begynte vi med det, og så tror jeg det var, som nær sagt, veldig mange som driver med imitasjoner, de hørte Leif Juster i sin tid. Ja. Mm. Det var liksom breaken. Ja. Mm. Og så finner man ut at vi jobber litt, så, så kanskje det ligner. Det er litt artig å se på den teknikken du bruker også. Jeg vet for eksempel at du når du gjør Arve Oppsal, så kan du ikke sitte normalt. Hvorfor kan du ikke det? Nei, jeg er ikke helt sikker på, men det har noe med... Skal vi prøve? Ja, prøve. Det er nødt til å snu ryggen til, men det får bare gå. Ja. Fordi at da må jeg presse stemmen på en helt spesiell måte. Aha. Og så får du hodet sånn på skjeve, og så kan du tenke deg sånn at du får på deg den lille båtlua til Arve nå, så er det sånn... Jeg er i marinen, morra mi meldte meg inn. Ikke sant? Du må ha et eller annet sånn stress på. Nå er jeg litt tidlig på morgen, som sagt, så det... Tar du det som en kompliment, Rolf, å bli imitert, parodiert? Ja, det er veldig skremmelig å høre på. Men det er moro. Mm. Men ellers er jo reglen det at hvis du blir parodiert, altså, ja, det er noe annet. På en scene, vet du, og uttenkt. Og hvis du er kjent politiker og sånn, så har du ingenting annet å si enn at du får klappe og late som du synes det er gøy, altså, selv om du ikke gjør det. Mm. Det er reglen det. Ja. Det er en slags sportighet. Man venter det. Du liker imitasjoner, Jan? Ja. Rolf Just Nilsen prøvde også å lage meg en gang, men da knakket jeg til. Ja, for du skjønner, vi satt sammen en gang i fjernsynet, og så satt Rolf Just Nilsen der og jeg der. Og vet, så sitter jeg selvfølgelig før du skal begynne. Jeg er så nervøs, Rolf. Jeg er så nervøs, jeg tror jeg tar det rolig. Så etterpå så sa han alt det jeg hadde sagt. Det var så gøy. Ja, og alt det dumme jeg hadde sagt. Jeg tror jeg dør, og du holder, vi håper jeg venner etterpå. Vi vet jo, alt det kom ut av munnen hans. Det var fryktelig gøy, altså. Nå sitter han og studerer, det sier han. Ja, ja, ja. Nå går det hjem og øver. Ja, ja. Skal ikke følge deg trygg. Men jeg tror at for å rekke gjennom resten av programmet, så får vi ønske dere tre en riktig god jul. Takk. Så må du bake en god kake da når du kommer hjem. Ja, jeg skal forsøke.